Hei og velkommen til 21-nyhetene. Dette er hovedsaken vår i dag. Russland og Ukraina-konflikten har nådd en ny høyde. Konflikten startet i 2014 da Viktor Yanukovych avslo en handels- og samarbeidsavtale med EU. Konflikten går ut på at Russland vil ha Krimhalvøya, som var en del av Russland før. Reporter Ragnhild, hvordan er stemningen på Krimhalvøya nå? Ja, på Krimhalvøya er ting fortsatt anspent. Heldigvis har den væpnede konflikten roet seg, men det er fortsatt frykt for at den vil blusse opp igjen. Livet her er tilbake til normalen, men det antas fremdeles å være anspent stemning frem til konflikten løser seg. Og hvordan ligger det an med en eventuell løsning? Foreløpig er det ingen umiddelbar løsning i sikte, men det håpes på en fredelig løsning så fort som mulig. Tror man at Russland går med på en fredelig løsning? Russland er fortsatt sint for at de ikke fikk Krimhalvøya, så det blir bare spennende å se hva fremtiden bringer. Ja, takk til deg, Ragnhild. Med oss i studio har vi også ekspert Ida, som skal forklare litt om konflikten. La oss ta det fra starten. Hvordan startet konflikten? Det startet i november 2014, da daværende president Viktor Yanukovych droppet planene om en handels- og samarbeidsavtale med EU. Avtalen ville ha knyttet Ukraina nærmere Vesten, EU, og økt avstanden til Russland. EU-tilhengerne i Ukraina likte dette dårlig, og de gikk ut i gatene for å demonstrere. Og dette førte til at presidenten ble avsatt. Men kan du fortelle oss litt mer om hvorfor det akkurat ble kamper utifra dette? Hvorfor utviklet dette seg til en væpnet konflikt? Jo, altså etter at presidenten ble avsatt, så ble det satt inn en ny midlertidig regjering. Og denne regjeringen skrev under en assosieringsavtale med EU. Og mens presidenten da var avsatt, så tok Russland over Krimhalvøya. Her har de fleste innbyggerne et nærere forhold til Russland, både språklig og kulturelt. Derfor utviklet det seg til en væpnet konflikt, der de prorussiske separatistene, altså den delen av Krim som vil bli en del av Russland, demonstrerte mot den nye avtalen med EU. Takk til deg, da. Med oss i studio har vi også Oskar, som er en FN-representant. Og Oskar, hva er det dere i FN har gjort for å bidra til konflikten? Altså, vår generalsekretær Ban Ki-moon har advart vestlige makter om at det ikke finnes noen militær løsning på Ukraina-konflikten. 24. september 2014 organiserte vi vår høykommissær for flyktninger og forsyninger av nytt og moderne bygningsmateriale til Øst-Ukraina. Nemlig. Kan du fortelle oss litt om hva disse forsyningene går til? Vi mente å bruke den støtten på å reparere ødelagte hus. Vi meldte i februar 2015 at 5 millioner krigsofre trenger hjelp i Ukraina, men at vi bare har fått inn 2% av de pengene som trengs. Ja, 2% det er ganske lite det. Men hvilke andre utfordringer er det dere har hatt på veien? Vi har diskutert i Ukraina-konflikten i Sikkerhetsrådet. Siden Russland er både en part i konflikten og har vetorett i Sikkerhetsrådet, vil ikke Sikkerhetsrådet kunne fungere som et effektivt politisk organ som vedtar sanksjoner. Det vil først og fremst kunne vært et forum for samtaler mellom partene, samt utføre symboliske avstemninger. Ja, tusen takk for at du kunne komme. Takk for at jeg kunne komme. Ja, takk for at du fulgte med. Mitt navn er Erik Bjørnestad.
Dette blir behind the scenes. Denne sangen så deilig å høre på. Nå den på avventet prosessering. Er det noe som har ringetone greia? Det er Love on the Weekend, da kjører vi igjen. Sånn. Nå har den blitt sendt. Ha det bra, musikk.